har jeg fått en av sekkene her fra Barley Stock. Det her er F1 pakkeramme sekken med Transformer Timber sekken på 37 liter. Det som er så genialt med den sekken her, det er at du kan gjøre den om til en ganske bra stor kjøttsekk. Og det skal jeg vise deg nå. Det du gjør, er bare å klipse av i klipset her. Sipper ned glidelåsen på begge sider. Sånn. Da har jeg egentlig en komplett sekk her. Det er Transformer Timbersekken på 37 liter. Den har to solide gode sidelommer til Spotting Scope eller Femmos. Et stort hovedrom og topplokk. Og så har jeg da med våpenfutteralet, som jeg bare festet enkelt på oppsiden her. Nå gjør jeg den om til kjøttsekk. Så har vi da en stor kjøttpose her. Den er vanntett, så ganske solid. Bare på her. Sånn. Så på andre siden. Det som er så flott er jo det at den kan bære med seg en lett, god snikjaktsekk på tur uten å komme bort i alle tre av busker som skulle bært med en stor kjøttsekk. Og så kan du faktisk da gjøre den om til en stor, stor, flott kjøttsekk hvis du er heldig å få skutt. Så da har jeg bare en stor kjeldduk her bare for denne flisa. Sammen og klipsa. Og så kan jeg nøye fra seg den til en kompis hvis den ikke har sekk. Eller hvis den har med på denne sekken her. Så er det tre klips. En, to og tre. Sånn, og sammen på andre siden. Der. Sånn. Nå ble jo den sekken her ganske komprimert igjen. Så jeg har den fjellduken i, men jeg kan bygge den ganske bra ut. Denne kjøttsekken her, og alle stroppene her er ganske lange, så jeg kan bygge denne sekken ut ganske, ganske bra. Det er et veldig solid bæresystem, laget for at du skal kunne bære en tung bør behagelig. Eller det er jo egentlig aldri så veldig behagelig, men den er laget for at den skal kunne bære ned en god bør. Det er god lufting i ryggen. Ganske hard nettingfilter inni, som gjør at det holder på sirkulasjon, luftsirkulasjon bak ryggen. Veldig godt belte som holder. Også her så kan du regulere opp og ned brystspennet. Denne sekken her, den gleder jeg meg virkelig til å prøve. Det er gjort i jakt i.
tommel opp.